it's my life. Hei, nå har jeg vært inn på en blogg som heter Yvonne Nicole, tror jeg. Og der sto det, Der var det sånn greie med en sånn kork som man skulle ha på leppene i 10 minutter. Og så blåste leppene seg opp. Og jeg har ganske, jeg og mange andre da, sier at jeg har ganske store lepper fra før av. Veldig ganske sånn fyldige. Så jeg kommer til å få sånn gigantiske hvis dette her funker. Da har jeg valgt å bruke en, selvbruningskork. Det er ikke min selvbruning hvis det er noen som lurer. Jeg har vært i syden nå. Men ja, det er søsteren min sin. Så tar man den sånn. Og så suger man den i 10 minutter. Og nå er klokka snart 7:30. Men bare 7:30. Seriøst? Ja. 7:55 er den hvertfall på mobilen min, da, så da følger jeg den, siden den er mye enklere. Så tar jeg den. Så ses vi om 10 minutter. Funket det? Vet ikke om det funket. Ah, se, jeg har så mørke rundt, det er jævlig vondt. Ah. Ok, helt ærlig, så, det gjør vondt, ass. Jeg hadde forventet litt mer, da. Jeg synes ikke leppene mine ser så store ut. Men de er større. Grunnen til at de er det, det tror jeg at når man, jeg sugde ikke så hardt, da, det er kanskje derfor, siden jeg turte ikke. Men at man suger sånn, lenge, og da kommer den opp sånn, ikke sant, leppene går sånn, holder seg sånn her, i 10 minutter. Så det er sikkert derfor. Ja, nå tror jeg det begynner å gå vekk snart, men jeg synes ikke jeg ser så, har så store lepper nå, men nå er kanskje det. Du ser ikke, jeg ser jo ikke ut, og da har vi sett oss bare bak der. Store lepper. Ok, en to sek. Er det noen som kysser meg nå, eller? Nei. Og så har jeg finnet frem en sånn lipgloss, da. For at jeg skal være litt babe. Med store lepper og alt. Thank you.
sånn. Dette var alt for i dag. Nå får vi ta med en liten dopp. Sånn. Vi kan også prøve den her. Et godt råd for de som har tynne lepper. Eller ikke så fyldige lepper. Fordi det vil ikke funke på dere. Men jeg har ganske sånne lepper fra før av da. Så. Men ja, det var vel at jeg skulle si. Så i dag sier jeg som Heidi Alexandra. Puss, puss. Eller voa.blog.no.